Hei, Kygo. Kygo. Han prater sånn der, han, når han leker, han Louis. Mor, fortell om deg, hvordan du gjør det når du er så begeistret i leken, så lager du sånn lyd. Bare god lyd, da. Det er jo Adele. Adele? Adele, hva du gjør? Adele? Gjør det bare litt vanskelig nå, du overlegen. Det er det du er. Morsi, få se. Adele? Spiller du død? Du? Du spiller du død? Mor vil bare vette. Ligger du bare og flirer der? Du, ligger du bare der og flirer? Hæ, skal du komme ut, eller? Og leke sammen med dem? Du er så fin. Ja. Ja, bror Kygo. Du er også så fin. Ja. Og andre søstre ute på veranda. God vær, jeg skal vise deg hvor fint vi har det. Kom, vi skal gå ut på veranda. Kom. Ja. Kom. Kom, Lenny. Skal du ikke være med? Lenny? Skal du ikke være med? Kom, skal vi på veranda? Vi viser de andre hvor fint vær vi har. Ja, kom. Ja, her kommer vi ut til paradis. Paradiset vårt, kan vi godt si. Se så fint vi har det nå. Åja, er det avislesing, eller hva? Ja, det må vel til det også. Og her ligger litt reklame, eller hva? Ja, hva er det? Helt nydelig, så i kveld må vi nesten ta oss en kjøretur og se midnattssola. I dag, 8. juni 2017. Ja, de elsker papir, sånn med å rive sunt. Og ete papir. Siri,